Takk for det. Da var det en liten glipp I stad. Neste inntegnet taler Ingrid Nergård Fjellstad fra Vestland Venstre. Vær så god. Kjære landsmøte. Jeg heter Ingrid, og jeg har vært byutviklingsbyråd I Bergen I akkurat 7 uker. Den siste uken I et forretningsministerium, fordi byrådsleder har varslet at byrådet vi sitter I, sammen med Arbeiderpartiet og Miljøpartiet De Grønne, går av som følge av mistillit mot byrådsleder. Hva som skjer videre litt usikkert. Men vi I Venstre I hvert fall innstilt på å ta ansvar videre I Bergen for et ansvarlig budsjett og for bybanens fremtid. Bergen Venstre har helt siden 80-tallet ivret for en byutvikling som handler om å gjøre miljøvennlig transport attraktiv og bilbasert utbygging mindre attraktiv. En fortettingspolitikk som sikrer vekst på byen samtidig som man verner natur. Bybanen var løsningen. Det å bygge en bane på skinner gir en helt annen forutsigbarhet enn annen kollektivtransport. Bybanen til Åsane det viktigste klima- og byutviklingsprosjektet I Bergen. Det avgjørende for å nå klimamålene vi har satt oss om å få til en byutvikling uten vekst I biltrafikken. I 1989 fikk Sissel Pihl Haugen fra Venstre med seg bystyret på å bevilge 2 millioner kroner til en utredning av bybane og kollektivtrafikk. Dette ble starten på den prosessen som førte til at bybanen til Pana ble vedtatt. I dag kan man som kjent ta bybanen helt fra Flesland til Bergens sentrum. Gunn Vivian Eide fra Venstre var leder av komiteen for byutvikling på slutten av 1990-tallet. La lanserte hun visjonen om at etter år 2000 skulle Bryggen bli bilfri. Neste uke legger jeg som byutviklingsbyråd ut bybaneplanene på høring, og fra byrådet innfri Venstre løftet om at Bryggen skal bli bilfri på det tidspunktet bybanen kommer. I Bergen har de store partiene, Arbeiderpartiet og Høyre, kjempet for en bilbasert byutvikling, hvor uberørte naturområder skulle bebygges med bilen som fremkomstmiddel. Dette har Venstre klart å snu I Bergen. I 2015 gikk Venstre inn I byråd sammen med Arbeiderpartiet og KrF, med Erlend Horn og Julie Andersland som våre byråder. En viktig sak I disse forhandlingene var å få landet trasé til bybanen langs Bryggen. Som kjent har vi brukt noen år på å diskutere hvor bybanen skal gå til Åsane. Venstre har brukt vår makt fra sentrum til å flytte utvikling I retning av mer miljøvennlig byutvikling og utbygging av bybanen. Og det at Arbeiderpartiet var enige her la grunnlaget for det samarbeidet vi har hatt sammen I byråd de siste 7 årene. Et annet viktig gjennomslag I byråd forrige periode var den nye arealplanen, hvor over 20 byggeområder ble omgjort til LNF-områder. Det et radikalt, men viktig grep for å verne natur. Dette hadde ikke vært mulig om Venstre ikke hadde søkt makt og tatt ansvar I byråd. Det fortsatt mye som usikkert I Bergen. Både hvem som styrer byen vår 27. oktober og hva som skjer etter valget. Men en ting sikkert. Vi I Venstre skal stå på for å få bygget bybanen til alle bydeler I Bergen. For bybanen må nemlig fremover. Takk Ingrid. Da det også sånn at... Det en skjerm der, så dere kan se taletiden deres underveis hvis dere usikre på det.